skjærer ut selve låret. Mm, nei, dette ikke. Da jo det sånn naturlige hinner og sånt som går inn. Du vil vel ikke ha så mye fett, så det kan du få til fuglen i tilfelle. Ja, vi lager sånn meisebolle. Det går an. Da skjærer jeg helt inn til beinet rundt hele her. Dette har du gjort før. Ja. Da ligger den der kula som alt ruller på, hofteleddet ligger nedi her. Er det det man kaller isbeinet på lammestek? Ja, det er kanskje det. Ja, de anbefaler jeg å ta ut det. Med et tynn kniv med langt blad, så klarer den å skjære rundt mesteparten. Mm. Mm. Så skjærer jeg ut innerfilen aller først, fordi at den stikker litt inn i låret. Det blir sånn malekjøtt, og hvis du plukker løs alt kjøtt på det jeg legger der, mm. etter hvert, så kan du bruke det til maling. Maling? Ja, til kverning. Kverning. Ja. Men her sitter innerfilen, ser du. Mm. Ja, se den, ja. Hvor stort er dette dyret? Hele dyret veide ca. 100 kilo. Ja. Så det er kvie, som det heter. Det er faktisk, blir regnet for det, er det beste kjøtt du kan få. For kalv er kanskje litt mørre, men den er ikke så mye ærlig på. Nei. Mens den her har blitt stor uten å bli seig, kan du si da. Ja, mm. Og den er jaktet hvor? Den her er skutt opp i Gudbrandsdalen. Ja. Opp i fjellet faktisk, så det er fjellelg som har gått og beitet litt på urter og sånt i fjellet, da, i tillegg til vanlig kost. Ekstra god smak, da. Ja, hva er det som er vanlig kost for en... Nei, det kommer an på når på året. Nå går det med å spise faktisk einer og hyrkvister. Ok. Men på sommeren så er det jo urter, særlig fjellelgen, den følger jo utviklingen av våren, kan du si. Den går oppover i høyden etter hvert som det er friske, nye urter, og får jo da maks tilgang på mat, særlig hvis våren er litt sein og mye snø i fjellet, så går han og spiser på nye spirer hele tiden. Mm. Så det er jo aller beste da. Men i år har vært et veldig rart år, så det har vært så tørt overalt. Ja, så han har spist lite da, eller? Neida, det er vel ikke det, men neida, du ser han er ganske feit og sånn. Mm. Men maten har ikke vært der det normalt er på en måte, på tørre områder så har det ikke vært noe nesten, og så har han da gått og spist mer i fuktige områder. Mm. Åh, dette blir godt. Dette er jo indrefileten som, det er det møreste på dyret, men det er ikke den som har mest smak. Nei, hvor er mest smak? Ja, jeg synes ytterfilet, altså aller mest smak, vet du hva det er for noe? Det er det som sitter nede på her. Ja, men det er jo seit og guffent liksom, men ja. Hvis du skraper ut det, så du får ut bare kjøttet. Ja. Da kan det jo være helt rått. Ja, for det ligger mye bein inntil, og det gir ofte mye smak. Og ja. Ja, ikke så mye fett, men bein gir mye smak. Ja. Jeg liker mørkt kjøtt også. Ja. Ja. Det blir ofte mer konsentrert kjøttsmak enn... Dette er jo rødt kjøtt, som de kaller det, men ja. Jeg synes informasjonen er så dårlig, for de snakker om rødt kjøtt, og så snakker de om det kjøttet som er i pølser, som det er nitritter og mye skitt i. Og... Ja, det er noe helt annet, men dette her er jo noe helt annet. De har ikke forsket nok på vilt, faktisk. Nei. De har ikke det, altså. Men det handler om noe henjern og litt forskjellige andre dyreprotein, men vi skal jo ikke holde oss unna, vi skal spise det, men ikke for mye. Men de har ikke forsket nok på vilt. Her ser du, indrefilen går faktisk helt inn mot låret. Det er noen som mm. kutter den over der, og da går de jo glipp av... Mm. Det er sikkert anmeldt til barntil eller noe sånt. Dette er sånn det er. Indrefilen kan du også ta løs nesten med fingrene. Mm. For den sitter ganske løst bak her. Det er en lykkelig indrefilet. Ja.